Nu har Finner funnet enda større hull. Det hullet kommer til å være perfekt for å smelle. Skal vi se hvis jeg prøver å sette telefonen der. Men det går. Det lukter nyttårsaften her. Oi, hvor er hunden min? Ja, nå Finner bare sitte i dette røret. Kanskje Finner kan bo i dette røret. Ja, det er en fin plass å bo. Ja.